Yep. Helvete. Hvor du åpner? En gentleman. Ja, sier du det? Du har vært veldig flott. Du minner om NRK. Han var nordmann oppe i NRK. Å, hva gjør han? Tror du jeg klarer dette? Faen, altså. Virker bra dette her. Du får hive ut Svein med en gang hvis du absolutt må, men først vil jeg gjenta til å si noe. Svein er veldig glad i deg, og du er glad i meg. I hvert fall har jeg fått det. Og disse vedtektene kan altså ikke endres uten 2/3 flertall, ikke sant? Ja, og derfor skjønner jeg ikke helt hva dere er ute etter. Liksom. Vent litt. Utrolig bra fyr. Han har gjort en kjempejobb på Grand Prix-prosjektet. Du verden. Så vi er i gang der, da. Betyr det at alt er fryd og gammen i dag? Ja, det kan faktisk se sånn ut. Jøss. Hva skal vi gjøre da? Det var liksom litt overraskende.